Jeg har fire spørsmål som jeg stiller meg selv. Og det er hvem jeg er, hvor kommer jeg ifra, hvor skal jeg hen når dette er over, og hva er hensikten med å være her. Jeg kaller det fire fundamentale spørsmål i livet. Og jeg har fått svar på mange. Og jeg tror faktisk at jeg har fått svar på det siste også. Fordi jeg tror at jeg har funnet ut hva jeg skal bli når jeg blir stor. Hva skal det slik? Jeg er ganske vaksin, i alle fall til år. Jeg føler meg som en smågutt innvendig. Men altså, hele poenget er at alt det jeg har gjort i livet, hele veien oppover, det tror jeg har vært en forberedelse til det som kommer. Og det er det store skiftet. Det er menneskehistoriens store skifte, som det er 26.000 år siden det skjedde sist. Og jeg er helt overbevist om at jeg er her for å være med på det. Historia vår, og bibelhistoria og historia ellers, det må jo skrives fullstendig. Alt er ljug. Det er fra ende til annen. Så, og den katolske kirka med Vatikanet har jo styrt dette her med intelligent jævelskap gjennom alle år. Jeg har alltid visst, og alltid følt meg litt liksom utenfor. Jeg har aldri hatt den evnen til å bli en del av flokken. Det har plaget meg, fordi at jeg har ikke skjønt hva som er galt med meg, som ikke passet inn. For det er en følelse jeg har hatt hele veien, så lenge jeg vokser. Jeg er oppvekst på en gard i Valnes da, på godt og vondt. Jeg er en stor familie, og det har sine fordeler det. Du har alltid noen å prate med, og det er alltid noen der for deg. Og det var også masse dyr, ikke sant? Man hadde jo alle typer dyr, alle slags dyr. Man hadde kyra, og man hadde griser, og så hadde vi jo geiter og hester og høner og katter og hunder. Så det var liksom, det var naturlig. Så dette med naturen og pulsen i naturen, og det har jeg fått inn med i ryggmargen med morsmjølken, altså. Jeg utdannet meg til mekaniker og bilmekaniker, og så kjørte bulldozer. Så, ja. Men så ble han far syk, og så måtte jeg overta garden, og da var jeg bare 24 år. Så da tok jeg landbruksskole ganske kjapt da, og overtok en gard i forfall, og bygde opp av den. Sammen med kona mi, som da er faktisk fra Skottland, byjente fra Skottland, som har vært i mer valdres enn mange valdresa, for å si det slik. Så hun har virkelig sett spor til sin valdres på en veldig god måte. Så vi da drev med denne garden da i 25 år, I miljøtiden så var jeg også innom industri, hadde en fabrikk i 10 år, der vi drev med mekanisk industri, så det var et sidesprang, kan du si, i livet. Så jeg har gjort så mye, mange forskjellige ting samtidig, og kanskje arbeidet mer enn mange, og sikkert gjort mye feil. Men jeg ser ikke på det som feil, jeg ser på det som erfaring. Fordi når jeg nå møter folk, så har jeg vært der. Jeg har vært nesten alle steder. Med politikk, og jeg har vært innom undervisning. Så nå har jeg vært så rundt 40 da,
Så da skjedde det noe. Da fant jeg ut at livet er ikke slik som jeg tror. Det er noe annet. Så da startet jeg på grunnmedisinsk utdanning, faktisk, i Sverige. Og pendlet til Sverige. Så kom jeg inn på homeopatskole. Så da ble jeg utdannet homeopat etter kort, på 3 år. Jeg tok også da en del år utdanning innenfor psykoterapi. Så la på det, og så har jeg vært innom sykepleieutdanningen, og jeg tok grunnfag i medisin, og ja, litt forskjellig. Så summen til dette er at jeg har drevet da som naturmedisiner i snart 30 år. Og jeg har hatt, jeg vet ikke hvor mange tusen klienter jeg har hatt, men det er ganske mange tusen. Ja. Og nå er jeg pensjonist selvfølgelig, for lenge siden. Ja. Men pensjonist er fremmedord for meg, så det er noe jeg har brukt, og jeg tenker ikke på det engang. Fordi jeg oppfører meg ikke som en pensjonist, og jeg tenker ikke som en pensjonist. For jeg ser på mine jammeldringer som gjør det, og da ser jeg hvordan de blir, og slik vil ikke bli. Man må ikke tro at denne vesle jordkloden, denne blå vesle jordkloden i universet, er universets sentrum. Man må ikke gå rundt og tro at man er det eneste levende vesenet i universet. Det er uendelig med liv i universet. Altså dette med å være en raring i familien, være et utskudd da, ha slike tanker som ikke er vanlig, og som da kalles for fake, jeg tror på fake news, ikke sant? Og jeg driver med konspirasjonsteorier, og jeg søker feil faktakilder, og jeg koker dette sammen til et helt meningsløst virkelighet, som da selvsagt ikke mine venner, gamle venner, i alle fall ikke, og faktisk også familien synes det er vanskelig. De synes at det er vanskelig å forholde seg til meg, fordi at jeg tenker avveis, og føler avveis. Og jeg vet ikke hvordan jeg skal takle det hele tiden. Det er jo iblant så blir det slik at det blir ganske vondt, fordi jeg ørker ikke lenger å bare sitte og prate tull. Og da holder jeg hele munnen, ikke sant? Og da kan jeg sitte og stille og for meg selv, og så får det andre prate. Det er en måte å gjøre det på. Men det er jo ikke noe hyggelig det helt. Så jeg kan si at jeg tror jeg må være tålmodig. Og så må man gi det kjærlighet og forståelse. Fordi på et eller annet tidspunkt så åpner det seg. For når systemene faller, og det gir deg ganske snart, vi kommer til så mye dette året, og neste år, og i løpet av 2-3 år. Jeg vil si at hvis man tenker et perspektiv frem til 2025, så vil det vi ser rundt oss ta system og altså samfunnsmaskineri, det har endret seg totalt. Det har i hvert fall havarert grunndikt. Og da vil mange vakne. Og da kan det hende at noen kommer og sier, ja, hvorfor forteller du ikke dette til meg? For du visste jo om det. Og da er mitt svar at, ville du hørt dette? Det tror jeg ikke. Så jeg tror at folk må erfare selv. Og jeg er like glad i min familie, fordi om de synes at det er en raring. Og jeg forstår det veldig godt. Fordi at jeg tenker på en annen måte, og jeg har helt andre opplysninger. Så jeg har grunnlag for å mene det jeg mener. Altså, jeg bryr meg ikke om det. Det får jeg bare styre på. Og jeg ser på som min oppgave er ikke å overbevise, men å opplyse. Så for deg, du kan si at du kan lede oksen til kilden, men du kan ikke befale ham å drikke. Men altså, når det gjelder denne frykten for sannhet,
Ikke sant? Frykten for å få greie på det som jeg vet. Frykten for at det var sant. Fordi jeg tror det rett og slett frykten for å miste kontakten med bakken. Altså at gulvet blir borte. Altså hele livsfundamentet og bevisstheten om hvem jeg er og hvor jeg er og hvor jeg står og alt dette, det forsvinner. Det blir som at gulvet bare forsvinner. Og hvis gulvet forsvinner, så er klart folk blir redde. Folk søker hjelp utenfor seg selv, glemmer å gå inn og hente kunnskapen eller visdommen inni seg, hente kilden sin. Gå inn til kilden og kjenne på den. Hvem er jeg? Hvor kommer jeg fra? Hvor skal jeg hen? Og hvor er hensikten å være her? Og er jeg bra nok? Er jeg bra nok som jeg er? Aksept. Det å akseptere andre også, jeg blir ikke sinnet lenger. For de sier, ja vel, hvis folk øser seg opp over for et eller annet, eller blir antrert, eller det skjer et eller annet som jeg burde bli sint for, så sier jeg, nei, det er ingen vits i. Det har ikke hensikt. For det er bare, man må bare akseptere. Tingene er slik, og så hva gjør vi med det? Så enkelt er det. Når man blir kvitt sin frykt og sitt sinne, sin reaksjonsmønster, for det er reaksjonsmønster som er urasjonelt, og som da har rot i gammel erfaring, som man da fortsatt klamrer seg til, ikke sant? Fordi at han må jo gjøre slik, fordi det gjør jo alle andre. Ja. Ikke sant? Flokken har en, kan man si, en måte å være på, en mal. Og hvis du går ut om malen, så blir det en svart sjau, eller en vildsjau, og da blir du synlig. Så lenge du er inne i flokken, så er det ingen som ser det. Men da er du altså avhengig av en leder, en bjøllebok, en bjøllesjau. Men hvis du skal gå alene, så må du ha tryggheten til å gå alene. Og det er den tryggheten folk mangler. For jeg tror at den må du hente utenfor, men den finner deg inni. Hvis internett blir borte, hvis du ikke kan dra kortet, hvis du ikke kan fylle bensin, hvis du mister jobben, hvis ting går i stykker, som du, altså strukturer som du har trutt på å klamre deg til, går i stykker, slik at du ikke lenger kan lene deg på det, så må du finne noe annet. Enten så blir du da en sosial klient, eller så må du gå inn og stå på egne bein. Vi ser jo både deler i vårt samfunn i dag. Folk gir opp. Altså, den jeg er i dag, det er resultatet av valg eller ikke valg. For det å ikke velge er også et valg. Men da lar du andre velge. Ikke sant? For hvis du ikke tar stilling til en sak, eller et problem eller et fenomen, så betyr det at du lar andre styre det. Jeg har styrt selv veldig lenge, det kan jeg si, og det kan nok alle mine slektinger og venner som kjenner meg bekrefte, at jeg lette meg ikke så lett påvirket av andre, jeg hentet opplysningene selv og gir opp mine egne meninger. Og så kan guttene da i feil, men da må jeg også stå for det, så må jeg gå gjennom den feilen og lære til dem. Bare er det ikke. For jeg sier at feil, jeg takker for alle mine feil, for det har gitt meg erfaring. Jeg kjenner folk som sier at jeg har aldri gjort feil. Det tror jeg ikke på, for det er lyg. Men jeg har aldri kjent dette, for det tror jeg er perfekte. Da har du superego, ikke sant? Det er superego. Det er forbundet med skam å gjøre feil. Men man skal skjemmes. Og nei, det var feil, ikke sant? Hva du driver med. Men det å gjøre feil en gang, det er helt ok. Og kanskje to ganger. Men hvis du fortsetter å gjøre feil, og ikke lære av dem, da er det et eller annet som ikke stemmer. Vi har lett for å skulde på andre, men jeg tror man skal peke på selv. Se oss i spilen.
Jeg sier når folk spør meg hvordan jeg har det, så sier jeg jeg har det akkurat slik som jeg fortjener. Jeg opplever nå at veldig mange vakner, men det er vakner til, fra ulike ståsted og til ulike virkeligheter. Fordi det er ikke så, du kan si at det er ikke normalt for å være vaken. Det er ikke normalt for å, søve helt. Så du vakner til den bevisstheten som du har med deg. Fordi vi er jo kommet til jorden her med helt ulike oppgaver. Og da vil vi vakne til en ulik forståelse av dette med å være vaken. Men hele poenget er at alle må innom ordet kjærlighet. Og jeg har fire ord som jeg bruker her, og det er ærlighet, kjærlighet, takknemlighet og samarbeid. De fire ordene der, de skal erstatte to ord som har ødelagt verden, og det er konkurranse og grådighet. Og jeg tror at hvis vi klarer å samle oss som en kjerne, så er det bare fint at vi er ulike. Fordi at vi blir en blomst med ulike, vi blir ulike blomstre i en blomstereng. Ikke sant? Og når vi da ser på de som vakna, de gjør noe med livet sitt. Vi ser en enorm mengde med samvittighetsbrudd. Vi ser nye konstellasjoner i familiesammenheng. Vi ser at folk tar ungene sine ut av skolen og driver hjemmeskole. Vi ser at for eksempel Montessori-skolen og Steiner-skolen, de har vekst. Vi skal arbeide med kreativitet, og vi skal arbeide med glede. Hvem er det som kan si at de liker seg på jobben? At de arbeider med glede? Det er i hvert fall ikke halvparten av befolkningen, og kanskje ikke så mye som 20% av jobben. Da jeg var bonde, så hadde jeg arbeidsglede. For da var jeg i pakt med naturen. Det var en glede. Det var en glede å kjøre møkk. Når vi da vakna til denne her ulikheten som er, så litt vi ikke fokuserer på den, men litt fokuserer på det som bitt du sammen, og det er kjærlighet. Kjærlighet til oss selv, og kjærlighet til naturen. Og kjærlighet og forståelse av at universet er så stort at vi klarer ikke å fatte det. Hvis vi klarer altså å holde denne fokuset der, så blir det ikke så viktig. Det blir ikke disse her gamle begrepet som rød og blå og sosialist og konservativ, det forsvinner. For vi lyfter oss på et helt annet frekvensnivå som er langt over denne suppa der, som bare fører til krangel og krig. Og det har man så godt bevis på. Einstein, han sa jo ganske enkelt at det går ikke an å reparere et problem med samme metode som å skape problemet. Og det er bare politikere som gjør det. Jeg tror at ved å gjøre den samme tingen med nye folk, så får du et annet resultat. Ibsen sa jo dette med livsløgn, fordi vi kan si at den flokken som søver, der lever jo på en løgn. Det er det ingen tvil om. Fordi at det er konstruert, det er indoktrinert. Og Ibsen sa jo ganske enkelt at tar du livsløgnen fra et gjennomsnittsmenneske, så tar du livsmotet fra ham med det samme. Og det er klart at det vi nå ser, når disse her systemene kollapser, for alt kollapser nå. Rettssystemet, skolesystemet, politiske systemet, alt økonomiske systemet, alt er kommet til veiens ende, og må ha nye ting alle sammen. Og da, de som da oppdager dette, og ser det som en redning, og ser, da, endelig, så skjer det noe her. Eller det andre som sier, å herregud, nå dette alt. Nå mister jeg alt, jeg har trutt på alt. Det kommer til å bli så mye frustrasjon, og sinne, og depresjon, og vanskeligheter. Og det er i denne sammenheng, jeg føler at min oppgave er, at jeg skal være med og hjelpe folk som trenger det, og som ber om det. De som kommer og spør, kan du hjelpe med et eller annet? Og det er mange som har gjort det, og jeg har prøvd å hjelpe så godt jeg kan, og jeg har nok gjort ganske mange. Ikke bare fysisk, men også på alle plan. Fordi jeg har den erfaringen jeg har, og jeg er ferdig med frykten min. Og det er ganske viktig, for så lenge man har frykt, så går man ofte i svart.
Men når frykten er borte, så blir det så mye bedre. Så mye enklere. Fordi det er ingenting å være redd for. Her i dette, det er klart, møter jeg en bjøden, så kan det hende at adrenalinet bruser. Men jeg tror ikke jeg skal bli så veldig redd. Jeg har prøvd, jeg har gjort ting som er farlige, og som ikke er farlige. Og derfor så, etter kort som du lærer at, jeg selvsagt så hoppet jeg ikke i håndkollen, for det, da vil jeg slime hjel. Men jeg har jo venner som kunne ha gjort det, og som behersket det, og som er beundret for det. Men altså, det som er farlig for meg, det er å ikke leve opp til det idealet og den oppgave som jeg er sett til. Det ser jeg på som, da blir jeg litt urolig, for å si det slik. Frykten, den er så mange ting. For den kan være en refleks. Den kan være en gjenopplevelse av gamle traumer. Den kan være sosiologisk, altså med opplært til at hvis du putter fingeren på øvnen, så brenner du det. Det er farlig, ikke sant? Foreldre har innprenta i ungene si at det er farlig, og det er farlig. Dette må du ikke gjøre. Og så når man prøver, så var det ikke farlig allikevel. Her oppe så er det altså da selleri, økologisk selleri. Og så er det gulrot fra hagen, økologisk, og så er det ingefær. Vi er opplært til å være redd. Vi er opplært til å være redd for naboen, vi skal være redd for alt mulig. Redd for å ikke være god nok, særlig. Redd for å ikke lykkes. Alt dette her. Så lenge vi gjør så godt vi kan, så er det ingen fare, vet du. Synd, rett oversatt. Ifra originale skrifter, det betyr ikke å gjøre noe galt, men det betyr å bomme på målet. Ja. Og da blir det en helt annen situasjon. Da kan du få prøve en gang til. Ikke sant? Det er ikke verre. Du skal ut av pil, men du skal ut utenfor. Prøv igjen. Vi ser jo verden som vi er, ikke som den er. Fordi vi kan ikke se verden utifra annet enn den erfaringen vi har. Og har vi liten erfaring, så blir verden liten og enkel. Og har vi stor erfaring, så blir den litt større. Og jeg kan må si at jeg har ganske mye erfaring. og jeg tror at å vakne opp, det blir å bryte vaner. Se kritisk på det vi driver med. Hadde tjent sin hensikt. Er vi dermed vil være som mennesker i dag? Eller er vi på vilspor? For i dag, i vår tid, nå er det altså krefter, sterke krefter for å viske ut mannen, viske ut kvinnen. Altså det feminine skal vekk, og det maskuline skal vekk. Forskjellen, altså den spenningen mellom mann og kvinne, den skal vekk. Nå skal alt bli ei suppe og en saus. Og det fører til at vi vet ikke mer. Så vi er nødt til å finne frem at til det opprinnelige mannen og kvinnen. Altså den feminine kvinnen og den maskuline mannen. Innenfor psykoterapi så har vi et begrep som sier at far holder mor, mor holder barnet. Og det er liksom, det sier så mye. Fordi det sier ansvars- og rollefordelingen. En mann kan ikke amme et barn. En mann kan ikke føde et barn. Jeg har møtt så mye folk i min praksis, og veldig få som er fornøyde. Veldig få som er glade, veldig få som er lykkelige, veldig få som kan si at nå, dette er livet her, det er fantastisk. De fleste, de har det ikke slik. Jeg kan si at jeg begynner å få det slik, fordi at jeg har skjønt hvorfor jeg er her. Og det er ikke her for å samle penger. Jeg er ikke her for å bygge med store slott og leve i luksus. Jeg skal ha det komfortabelt, jeg skal ha det slik. Jeg skal ikke streve for å leve slik at jeg blir hindret å gjøre oppgaven min.
Men jeg skal gjøre en oppgave med glede i samarbeid med andre som tenker lignende tanker som meg selv. Det er jo forståelsen til at det er et univers, og at vi er en del av en veldig mye større sammenheng, og at Gud ikke er det kirka har fortalt oss, eller andre religioner har fortalt oss. Gud er noe mye større, og Gud er i alt. Og hvis du spør meg, så sier jeg Gud er en bjørk. Gud er inni meg. Jeg har taket farvel med kirka. Jeg driver og ser ned på en vakker kirke her, og kjenner på energien fra det fine bygget og alt det som den står for. Men det som blir praktisert der, det har ikke noe med. Jeg kan ta et eksempel. Nattverden, som å drikke blod og ete kjøtt av Jesus, det et satanistisk rituale. Jeg vet ikke hvor mange kristne som har tenkt over det. Dette har ikke noe med universet å gjøre. Dette menneskeskapt. Så jeg vil ha kontakten til universet, til den guden som jeg vet der, til den skaperen som har skapt alt, også meg. Det er dit man litt søker, og det er dit man litt får kontakt. Jeg tror det er mange som tror at å være vaken, det å kle seg i spesialartig klær og henge på seg bein og rare smykker, og tror at nå er jeg spirituell. Nå har jeg kontakt med det hinsidige, og hvis man da trommer litt og synger litt, så blir det bra. Dette har ikke jeg noe med. Dette greier jeg ikke. Jeg har en helt annen opplevelse. Jeg vil kjenne kontakt med naturen, kjenne kontakt med dyr, kjenne kontakt med fugler, kjenne kontakt med været, kjenne kontakt med sola, månen, universet, se på himmelen og kjenne at ja, jeg er en del av dette, og jeg kan kommunisere med det, for det kan jeg. Og jeg vet at tanken, følelsen, det er to ting der, tanken og følelsen, det er så sterke virkemidler, at med de to ting, og hvis man klarer å stemme instrumentet vårt, det blir, altså, klarer å få en ren tone, så har vi det, da har vi kontakten. Og det gjelder både innenfor å meditere, jeg mediterer i perioder, ikke hele tiden. Og når jeg føler for det, og da er det en fantastisk reise, innover, og oppover, til mitt høyere selv, får kontakt med det, og jeg vet at vi mennesker, vi vibrerer på et helt annet nivå når vi virkelig får tak i det. Jeg fikk en veldig sterk fornemmelse, følelse i høst, altså den 21. desember, solkverv, at nå byter med tidslinje. Nå går en del folk som har fått denne følelsen, og fått denne kontakten med universet, naturen, på en egen vei. Altså, det blir en flokk som går der, og som da kan være med å berge denne verden forbi dette her Armageddon som vi ser i det fjerne her. Og så vil de som da vil fortsette å sløst og krangle, de får gå den andre veien til de vakner. Fordi at nå ser jeg det slik at vi blir ikke forstyrret av dem. Jeg blir ikke angrepet av dem. Altså om jeg får kritikk, det spiller ingen rolle. For jeg vet hva jeg vet, og jeg kjenner hva jeg kjenner. For meg så er forskjellen på, den store forskjellen, det er å flytte seg ifra hodet, ifra ånd, ned i hjertet. Fordi tanken er en computer. Altså, hodet er en computer. Hodet er en datamaskin. Hjertet er noe helt annet. Slik at hjertet, det prater et helt annet språk. Og det prater med følelser. Og da vil man selvsagt møte det begrepet. Nå må du ikke bli emosjonell. Nå må du bli rasjonell. Nå må du tenke. Men jeg tror det er mye feil. Vi let oss ikke bli emosjonelle, vi let oss ikke kjenne på følelsen. Fordi det er følelsen som kan styre kroppens funksjoner.
Det går an å tenke, føle seg frisk, forestille seg. Du kan tenke, men du må også føle. Du må eie den følelsen av å være, ha god helse. Jeg har aldri letet den følelsen av sykdom komme inn i kroppen min, fordi at det er øyeleggende. Så jeg har hatt en runde, fordi jeg fikk et samlivsbrudd for noen år siden, og da gikk det svart. Og da måtte jeg ta rev i seilet, da måtte jeg gjennom en djup bolidal og komme meg opp igjen. Men jeg klarte det selv, og jeg brukte ikke noen doktor med hvit frakk. Jeg var min egen lege, og det gikk veldig bra. Så da lærte jeg at det er mulig. Og det har jeg også da, selvsagt praktisert på veldig, veldig mange andre, fordi jeg vet at det virker. Ja. For meg så er Gud den kraften som, og det limet som helt universet sammen. Og som er alle tings opphav. Og all natursinn kjerne og vugge. Gud er i det vi skaper, hvis vi skaper det i kjærlighet og i det som kalles Guds bilde, og det blir vårt bilde, for Gud er også inni meg. Så når vi skaper noe, så skaper vi det i Guds bilde. Det begrepet kjærlighet, det er et ganske stort begrep. Det er et stort ord. Mange tenker på kjærlighet mellom mennesker, som er kanskje den viktigste og eneste. Og så har vi kjærligheten til oss selv. Den aller viktigste og den kjærligheten, og den kjærligheten som vil være med å bære verden fremover, det er ubetinget kjærlighet. Og da prater vi om ubetinget kjærlighet til oss selv. Og det betyr også aksept for alle feil og mangler. Og det gjelder også ubetinget kjærlighet til naturen og til medmennesker. Og ubetinget kjærlighet, det betyr at vi krever ingenting i retur. Vi bare gir den kjærligheten vi har. Vi krever ingenting som betaling. Jeg har fire spørsmål som jeg stiller meg selv. Og det er hvem jeg er, hvor kommer jeg ifra, hvor skal jeg hen når dette er over, og hva er hensikten med å være her.